President, SVs alternative budsjett er kuttet over 2 milliarder til bygging av nye og bedre veier, eller motorveier, som SV liker å kalle det. Og i VG så presenterte Lysbakken en kuttliste på 450 milliarder til veibygging. De fleste i distriktene, 220 av disse milliardene, er kutt i Nord-Norge. Ny E39 på Vestlandet med fastlandsforbindelse for lokalbefolkningen nevner SV ofte som et meningsløst pengesløseri. Om få år, president, så har vi jo utslippsfri transport i Norge. Klimaargumentet blir borte, mens det fremdeles kan være gode grunner til å redusere biltrafikken i byen. Men mitt spørsmål er hvorfor SV mener det er lurt å satse på kollektivtrafikk og subsidiere økt mobilitet for folk i byene, men ikke lurt å satse på veibygging som gir økt mobilitet til folk i distriktene. Er ikke SV lenger opptatt av likhet? Lysbakken? President, det spørsmålet har helt galt premiss, og det tror jeg egentlig representanten vet. SV får en omfordeling av samferdselsmidlene, og det utspillet som representanten nevner handlet jo om hvordan vi gjennom å gå over til en mer edruelig standard for veiutbygging enn den voldsomme satsingen på firefelt som regjeringen har gått inn for, kan få til veier der det trengs rundt om i landet for en billigere penge enn det regjeringen går inn for. Og regjeringen er jo nå i ferd med å møte veggen selv med sitt gigantomane E39-prosjekt, som folk på Vestlandet ikke vil ha, president. Altså, det er jo nå en voksende allianse mellom naturvernere, yrkessjåfører og lastebileiere mot for eksempel Hordfast i mitt fylke. Det er et upopulært prosjekt som regjeringen insisterer på å bruke kolossalt med penger på. Det vi heller vil gjøre er å bruke penger på trygge bruksveier med rassikring rundt om på Vestlandet og i Nord-Norge. Jeg tror folk er mer enige med meg enn med representanten Finstad.